Hva med nedturen, altså, eller en sånn verste øyeblikk? Ja, det verste øyeblikk, det når jeg skulle synge den amerikanske nasjonalsangen. Ja, uff, det gikk ikke så bra. Nei, det den var, glemt. Nei, den var, det ikke bare det verste, det det, ja, det det verste øyeblikk I mitt liv. Jeg tror vi må rekapitulere litt for nye lyttere, Sissel Kyrkjebø. Ja. Hva skjedde? We're very pleased to welcome Decca recording artist Sissel in the singing of our national anthem. Det var I Amerika. På TV? Var, ja, på TV. Direkte sending på hele vestkysten av Amerika. Og det var en sånn college basketballturnering. Mm-hmm. Og det var veldig stort I Amerika. Så står jeg ut på arenaen der og skal synge den amerikanske nasjonalsangen. Og så kommer det plutselig sånne kamera med sånn fire menn som bare sånn puster og peser bak. Og så kommer det kamera opp med, og så det sånn en halv meter fra ansiktet mitt. Ja. Og så begynner jeg å synge. Og så sier det, klikk! For the ramparts we watch through the perilous fight. Hva gjorde du til den mimet eller fant du på tekst? Jeg aner ikke, det et stort sort hull I min nykommelse. Jeg husker jeg bare forsøkte å kjempe meg gjennom det og Kanskje jeg forsøkte å finne noen sånn fonetisk som, ja. Min kunne, som kunne gjøre det at jeg kunne komme inn på teksten igjen. Du kunne bare sunget Ja, vi elsker eller noe? Ja, men det tror jeg, det hadde jo de I hvert fall, jeg har jo ikke skjønt noen ting da. Nei. Det gikk jo ikke det, vet du. Så, og der sto amerikanere rundt meg sånn med hånd på hjertet og skulle synge med. Det var, altså, det var helt psykedelisk. Det var ganske vilt. Ligger det klippet ute på YouTube eller noe sånt? Hvordan å gå inn og mimre sammen med deg og se på det? Tenk deg det da. Da hadde jo det vært mimmesten for meg, ja. Hvis noen har det, kan du godt sende det inn på e-post, altså. Så kan vi se litt på det. Ups. Ok. Hva? Det klippet med deg ligger på YouTube. Gjør det det? Ja. Fy søren! And the heart.